Året 2017 er historien om suksess. Det vrimlet av medaljer, ja, og ikke nok med det. Vårt idrettsforbund omsatte for drøyt en milliard. Og det eneste vi suger i er basketball og rugby og biljard. I sykkel-VM ble det skapt en ekte folkefest. For bergenserne beviste at bergensere er best. Så stort sett kan man si at sykkel-VM gikk rett hjem. Selv om regninga for Gilde først er nedbetalt i 2085. Dette var det året da VM-gullet røk for Emil Iversen, som plutselig fikk en finne på besøk. Jonsrud Sundby hedret Oddvar Brå og brakk en stav i to. Men så lenge Marit Bjørgen går på ski, så kan vi ta det helt med ro. Vi har et herlig fotballandslag, derom hersker ingen tvil. Vi kom ikke til VM, men vi avsluttet med stil. Og for rankingen til FIFA, så har Lagerbäcken plan. Hvis vi legger oss i trening, kan vi gå forbi Usbekistan. Gjennom hele idrettsåret, så har stemningen vært høy. Olav Tufte gjorde stor suksess med salg av undertøy. Og alpingutta fikk startet opp sesongen med pang. Og som vanlig har Lund Svindal gjort et comeback for 129. gang. Dette var det året Høstfot Klæbo slo seg fram. Og Petter Northug dro sin aller siste vits på Instagram. For det blir å ta i litt og si at Skiforbundet lo. Men så lenge Marit Bjørgen går på ski, så kan vi ta det helt med ro. Ja, fremtiden til Idretts-Norge blir et herlig skue. For Bjørndalen tar OL-gull i 2022. Og kanskje vil vi høre flere seiersbrøl som runger. For familien Ingebrigtsen kan få enda flere unger. Dette året viste at det umulige kan skje. Jon Arne Riise ga ut bok, og stakkars Viking rykket ned. Karsten Warholm vant på gull og ga oss nok en lykkestund. Og det går etter om at Kjetil Rekdal smilte i et tiendelsekund. Jeg skal feire idrettsåret med å ta en øl i kveld. Men Tom Tvedt kan slappe av, for jeg betaler ølen selv. Og tross alt så garanterer jeg at fremtiden er god. For så lenge Marit Bjørgen går på ski, så kan vi ta det helt med ro. Da kan vi ta det helt med ro. Da kan vi ta det helt med ro.